letto fa fatti. Metto. Una ora?
trasig av det. Eller den... Helst. Helst han som styrer? Ja. Kjører du lagmarsen til vandre, eller? Nei. På klubba? Ja. Ja, den var fint. Jeg prøvde den oppe her. Ja. Sånn har jeg et år siden. Han måtte få ordnet mye tung klubbe. Så langt i før den var litt inne, men... Nei, litt kan det... Jeg skal ikke skrytte meg, for det kan jo ha vært en VM i... ...grevene.